Endelig helg igjen. Da tenker jeg vi lager en Mai Tai. Og en Mai Tai I utgangspunktet veldig enkel. Jeg har kikket litt rundt, og det egentlig veldig forskjellige oppskrifter på det, men jeg har valgt å ta en som fra Liquor, hjemmesiden som jeg stoler her på I hvert fall. Vi skal ha rom, vanlig hvit rom, vi skal ha mørk rom. Ja, hva skal vi bruke da? Da tar vi tar den, den mørke en, det blir den ikke I hvert fall. Sånn, og så, hva mer skal vi ha? Vi skal ha hvit rom, mørk rom, vi skal ha Contreux eller Orange Curacao, da finnes jo masse forskjellige varianter, men vi velger nå den I dag. Og så trenger vi Orgeat, som I utgangspunktet en mandelsirup. Så vet vi det. En mandelsirup. Så det vel bare å begynne. Det veldig enkelt, som alt annet, men her skal ristas. Så skal vi se, men jeg rydder litt unna her. Skal vi se her. Så lett, ikke? Is I shakeren. Sånn. Og så 4,5 centiliter hvit rom. Sånn. Setter vi tilbake, så blir det røddig og sånn etter hvert. 4,5 centiliter, ja, og 2 centiliter Curacao, eller Contreux, eller trippelsek, eller en eller annen appelsinlikør. Sånn. Og så lime, 2 centiliter. 2 centiliter med lime. Den tror jeg vi tar den veien der, sånn. Så får jeg båten senere. 2 centiliter, det cirka 1,5 lime. Ja, den fin. Sånn. Og så trenger vi 1,5 centiliter med Orgeat. Det ser jo tjukk den da. Da bruker jeg Monin sin. Ofte jeg har opplevd at den her kan være litt vanskelig å få tak I butikken. Men jeg vet Barzone har kjempemasse forskjellige moniner som en får kjøpt der hos de. Sånn. Den jo da veldig fin. Og så da har vi alt det, og det vi har det, og det vi har det. Vi har alt sammen oppi. Da skal det ristas. Hold dere fast. Sånn, jeg velger å ta ny is I. Her har jeg også sett at den lages med knust is, jeg har sett den lages uten knust is. Det masse forskjellige her, men vi lager en uten knust is. Og da siler jeg den over på nytt. Sånn, og det som poenget nå, der tenker jeg, at det skal være litt plass igjen til å få på den mørke rommen. Da velger jeg å helle den over en av isbitene, eller du kan bruke en skje. Men nå skal den I teorien flyte på toppen. Hvis ikke den ser fin ut, så vet ikke jeg I hvert fall. Sånn. Og så en skive båt med lime. Passer jeg oppå der. Vet også det veldig mange som bruker mynte. Sånn. Og her burde vi egentlig hatt et sugerør. Fordi den her må jo da på et eller annet tidspunkt røre seg. Men da blir det som Dark and Stormy. Den serveres sånn. Røre før en sipperen. Så da holdt jeg på å si, for jeg slutter å røre og begynner å røre. Da prøver vi oss på en Mai Tai. Ok, nå gleder jeg meg. Arriba
Å, det var godt. Det var vel ikke Cariba, det har vært sånn Karibia. Det er bare å få prøvd. Noe så fantastisk. Men jeg kjenner du skal være forsiktig med den. Den er skorp i kanten, som vi sier. Men kan ikke alle sammen bare ta seg en sånn en da? Eller noe som ligner. Så får dere ha en god helg, kos dere videre, ta vare på hverandre. Vask hendene etter å ha vært på do.